Jeg står på vaskerommet. Klokka er straks 10. Mikkel har fått frokost og sånn. Jeg har fått tatt ut den ene tørketrommelen, eller tatt ut 40 vaska tørketrommelen, for den satte jeg på i går. 60 vaska skal nå opp i tørketrommelen. Jeg føler jeg glemte å gjøre det litt sånn, jeg glemte å si det i den der vaskeplan-videoen min, at selvfølgelig så kommer det til å være uker hvor det blir litt omrokert på planen, og altså sånn som underetasjen da, er jeg jo ikke klar enda, der har vi fortsatt ganske mye flytterot og sånn, så den liksom torsdagen kommer jo til å bli, kommer til å ta noen uker før vi begynner med den, og det glemte jeg å gjøre klart i den videoen, føler jeg, fordi at jeg skulle tenkt på å gjøre det klart, fordi at med en gang så har man da masse folk som skal passe på, og så bare, å, det var ikke det du skulle vaske på torsdager, eller, å, har du liksom gått bort fra vaskeplanen med en gang, og, altså, så jeg glemte liksom det at jeg har folk som passer på meg, da. Så jeg skulle jo gjort det klarere i den videoen, at selvfølgelig, det er en guide for oss, men så lenge alt blir gjort, så er det på en måte ikke, det spiller jo ikke noen rolle hvilken dag vi gjør det på. Om vi tar det som står på tirsdag på mandag, og mandag på torsdag på en måte, så spiller jo ikke det noen rolle. Men det skulle jeg gjort klarere i den videoen, føler jeg. Så ja, uansett, nå skal jeg få tatt vaska, så det alt er klart. Skal jeg få bretta sammen de klærne her etterpå, og få lagt dem vekk. Og så skal jeg få lagt noe frokost. For jeg og Petter har ikke spist noe frokost enda. Så lunsj blir det da. Selv om det er dagens første måltid, så blir det mer lunsj. Fordi Petter har jo vært på jobb allerede. Så ja. Yes. Men da ordner vi tørketrommelen. God morgen. I dag er det fredag, folkens. Snart helg. Jeg skal ut og gå tur med Lise sånn rundt klokka ett. Vi skulle egentlig gå litt før, men så ble en avtale hun hadde forsøvet, eller flyttet litt tidligere, så vi går etter avtalen hennes i stedet. Og så skal jeg til Guro og Petter og spise middag i kveld. Vi skal spise taco. Det er veldig lenge siden jeg har spist taco, så det gleder jeg meg skikkelig til. Det er vel egentlig det. Før jeg skal ut og gå tur med Lise, så skal jeg opp til farmor en tur, for jeg skal levere det brødet jeg kjøpte til henne på onsdag. Jeg rakk ikke i går, men jeg hadde avtalt med henne at jeg skulle komme i dag. Og da tenker jeg også det at jeg tar med resten av suppa som jeg lagde til meg og mamma i går, for da har hun middag i dag og i morgen. Fordi at jeg, siden jeg spiser middag hos Guro i dag, så trenger ikke jeg den suppa til middag. Så da kan farmor få den, og da blir hun fornøyd. For det første så elsker hun den suppa, og for det andre så da slipper hun å lage seg mat. Det er tid for Mikkel sin første lur. Det er også tid for lunsj for Petter, så han skal lage lunsj til oss. Da må vi ha en kjele. Det er en meget stor kjele, men det går fint. Vi skal ha fylte tortellini til ikke middag, til lunsj. De her har kjøpt på Coop Extra, det var 2 for 40 for de pakkene her. Så, og det er med kylling og bacon. Så vi får håpe de er gode, da. Da skal jeg opp til farmor. Jeg må bare ta på meg jakke. Jeg prøver å finne ut hvilken jakke jeg skal ta på meg på grunn av været, men jeg tror jeg tar på meg den svarte fra Kapal. Jeg gleder meg skikkelig til jeg kan begynne å bruke Ola-jakka til bestefar igjen. Men akkurat det tror jeg er litt for kaldt enda, men kanskje snart sånn, altså når jeg skal gå ut og gå tur, så bør jeg kle på meg. Og til mandagen, så begynner stolpejakta, folkens. Jeg gleder meg skikkelig. Åh, jeg vet i hvert fall at det kommer et kart på Jeløya, tror jeg, på mandag, så jeg gleder meg skikkelig. Men når jeg skal gå tur, så vil jeg ha på meg litt varme jakke, men for eksempel hvis vi skal være ute og handle og sånn, så kan jeg kanskje begynne å bruke Ola-jakka allerede. Men nå som jeg skal gå tur, så må jeg ha på meg litt, hva heter det, varmere jakke. Hei, pysen. Hei. Ja, du sier ikke det. Ja, skal du være med meg?
Mikkel sov lur i 2 timer. Det var veldig deilig for han. Nå han ute og går tur sammen med Pia og Lise. Så ja, da skal jeg få lagt bort klær. Jeg har også en sånn, vi prøvde nå å ta på den sånn utedress som vi har, men den var for kort i beina, så han passet ikke. Men det er størrelse 80, så den må være veldig liten i størrelsen, føler jeg. Så det var jo synd. Men da sparer vi den til en annen gang. Eller til en annen gang. Ja, vi sparer på den i hvert fall, men det var synd at han var for liten nå. Det er plutselig 3 timer siden vi spiste, la oss kalle det lunsj. Så nå tar jeg meg en god morgenyoghurt med skogsbær. For nå begynner jeg å bli litt sånn småsulten. Body's giving up on me. Cause I don't know what to do with my fingertips. Ah, I wanna run up through his hair, but I'm trying not to stare. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. Am I a little crazy to believe that I could wake up with him by my side? I know I could get his attention if I worked it all out. And we got a little tipsy on a Saturday night. Yeah, I want him and I need him. He's got a one way ticket to my heart. Hjem igjen, og det har vært en veldig fin og koselig dag sammen med Guro og Petter og Mikkel selvfølgelig. Setter meg ned her litt. Oi! I kveld så har vi sett på, hva er den heter? Rød? Den Disney Plus-filmen om hun som blir en rød panda når hun får sterke følelser. Og da er hun 13 år. Alle følelser er jo sterke når man er 13 år. Det er jo helt sikkert. Den var jo, altså den var fin. Ganske morsom til tider. Han var kanskje ikke så fin som forhåpningen mine trodde han skulle være. Men jeg synes han var fin. Men nå har klokka blitt 10:30 vel? Nei, han har blitt 10:55. Så da tror jeg faktisk jeg sier god natt og sov godt. Håper du får en kjempefin lørdag, og så ses vi i morgen. Da har jeg kommet hjem og har kjørt hjem både mamma og Pia. Vi har hatt det veldig koselig i dag. Mikkel tror jeg holder på å få flere tenner, så han er litt sånn i svingende med humør for tiden. Men det har vært veldig koselig i dag. Han har koset seg, han også, det er ikke det. Men sånn som i dag, så har han vært litt ekstra trøtt og sånn. Men vi har hatt en veldig bra dag. I morgen så tror jeg faktisk det er playdate med Maria og jentene. De skal komme hit, og vi skal leke og være ute, forhåpentligvis, hvis været er bra. Så det blir veldig fint. Så det gleder jeg meg veldig til. Så nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.